God dag, kjære seere. Vi ønsker dere velkommen tilbake til oss, Frikanalen, Trond Alis kvarter. I dag har vi tenkt å snakke om korrupsjon. Korrupsjon på norsk med politisk bakteppe. Sentrale norske politikere bedriver korrupsjon. De henter fordel og får ny posisjon, og de legger forhold til rette for seg selv for å motta penger i kraft av stillingen de har. De oppmuntrer ved rollen sin til fordeler, snakker om møter og avtaler med lobbyister, og dette er korrupsjon. Man kan bla opp i en ordbok og få definert begrepet. Dette dreier seg om korrupsjon. Men i dette tilfellet er det kanskje også et politisk bakteppe. Men som sagt, korrupsjon lite å verdsette. Tidligere statsminister Magne Bondevik har hatt og har nærkontakt med representanter fra Saudi-Arabia. Her, Bondevik har mottatt penger fra Saudi-Arabia. Her kontakter han sin kollega og venn for å få han til å møte og være i dialog med disse saudiske representantene. Selv Erna Solberg er blitt påvirket av denne kontaktsøking, hvor tidligere statsminister Bondevik har vært sentral for å gi prestisje til representanter fra det saudiske regimet, invitere dem til, oppmuntre til, få i stand møter mellom disse representanter fra Saudi-Arabia og norske sentrale politikere. Her Bondevik selv, i samtale med representanter fra Saudi-Arabia. Representanter fra Saudi-Arabia som har gitt flere millioner kroner til Bondevik og til organisasjonen som han har etablert og styrer, Oslo-senteret, som han kaller det. Og her er han selv, Bondevik, på flyplassen for å ta imot representanter fra Saudi-Arabia. Og som sagt, kollega Ropstad var velvillig til å delta i samtaler og diskusjoner, møte med de saudiske representantene. Og Erna Solberg selv som stilte opp som taler på et møte med logoen til denne saudiske organisasjonen i bakgrunnen. Slik fikk de Erna på talerstolen, står det i Dagbladet, som har slått stort opp denne saken. Penger i bunnen, Kjell Magne Bondevik som fremmer saudiske interesser, og det hele altså ender med at de fikk Erna selv på talerstolen. Dette er en av drivkreftene bak disse prosesser. Det er representanten leder for en organisasjon, en stiftelse som kaller seg Dialog for fred. Han har vært aktiv i å knytte disse kontaktene mellom saudiske representanter og norske politikere. Og altså spesielt og konkret mellom saudiere på den ene siden og Bondevik med organisasjonen sin, det Oslo Senter, på den andre siden, i korrupte manipulasjoner for å få dette på plass, og hvor også Bondevik selv og Oslo-senteret har mottatt millioner av kroner fra Saudi-Arabia. Hva ligger bak? Hva ligger bak disse aktiviteter? Og da må vi trekke inn storpolitikk. For det er anstrengelser for å få etablert en ny internasjonal respektert gruppe mennesker som skal arbeide for
en ny type fred i Midtøsten. Og Bonnevik er sentral i dette. Lederen for denne Saudi-organisasjonen er sentral i det samme. Representant altså fra Norge, Bonnevik. Representant fra Saudi-Arabia, tidligere justisminister for øvrig i Saudi-Arabia. Og det meldes også om en tredje person, en jødisk person, står det i Dagbladet, som skal være med i dette teamet, være med i disse relasjonene som pågår, henimot en såkalt fredsgruppe for å arbeide for en fredelig løsning på Palestina-spørsmålet i Midtøsten. Denne sentrale jødiske leder er ikke nevnt i Dagbladet. Vi tillater oss å foreslå at dette antageligvis er rabbi Mikael Melchior, tidligere israelsk viseutenriksminister. En rekke ganger har han hatt øvrige ministerposter i en rekke israelske regjeringer gjennom flere år. Dette synes da være grunnpersoner i denne nye gruppen som skal begynne å tenke fred i Midtøsten. Og det er ganske fantastisk egentlig å tro at dette kan føre frem. Men det ligger til rette for samtaler. Saudi-Arabia vil anerkjenne og ha dialog med Israel. Israel vil ha dialog med Saudi-Arabia. Og her i Norge er Bonnevik en som trekker i trådene for å få partene til å nærme seg hverandre til hva de skulle tro kan bli fred. Men det er jo ikke mulig å skape fred med en sånn gruppe av disse personer som alle står mer eller mindre fast på et israelsk standpunkt, Israel som okkupantmakt, de som har fordrevet palestinere, 1 million av dem, jagde dem ut av hjemlandet sitt for å lage en stat bare for seg selv, en såkalt jødisk stat. At disse personer kan ha noe å bidra med når det gjelder fred i Palestina, er selvfølgelig en illusjon. Israel som er okkupert og annektert Jerusalem. Israel som har okkupert hele Palestina. Israel som står for apartheid og rasisme. Skal Israel være med i en prosess for fred? Da blir ikke det en virkelig fred. Det blir en illusjon som kan riktig nok gi prestisje til personene som er involvert, deriblant også tidligere statsminister Bonnevik og andre. Så noen er nok interessert i å følge opp dette løpet. Et blindt løp, et blindspor selvfølgelig. Israel som bomber Gaza, driver i stykker hele området, selv om folk er besluttsomme, til og med barn, på å stå fast for å forsvare palestinske rettigheter. Forsvare palestinske rettigheter, støtte opp under palestinernes anstrengelser for å gjenvinne sine grunnleggende rettigheter, menneskerettigheter. Det er et langt skritt å måtte ta for å komme videre i den prosessen, men Israel kan ikke være delaktig i en prosess for fred. Saudi-Arabia kan ikke være delaktig i en prosess for fred. Og Bonnevik, som har vært med på å bygge opp denne type relasjoner med en illusjon om å skape fred i Palestina og Midtøsten, kan heller ikke fylle en sånn rolle. Så altså, kjære seere, illusjoner er på gang. Korrupsjon ligger i bunnen. Vi følger den gjerne videre her i Frikanalen. Så vi ønsker deg velkommen tilbake til oss her i Frikanalen, Trond Alis kvarter.